Får du fisk da? Ja. Ikke tøm meg. Sånn er det sånn. Du er på grønt, men du kommer snart. Hjelp! Bare la meg ringe, bare la meg ringe. Ikke nære på deg på da lån for den. Og så sier du. Hjelp meg. Ja, takk. Nå går det. Nå er det oransje. Nå er det på oransje. Nå ser jeg den snart. Gjør det ikke. Jeg kom nettopp på oransje. Ja, nå ser vi snart det. Hva er det? Nå er det på blokk. Spisse nå. Jeg kommer ikke til å endre bra. Du har 1, 10. Hvor søren er det her? Jeg ikke vet eller Nei, en det er torsk. Stor, dritsvære torsker. Helvete. Slik det da. Episke torsker. Jeg tror det var tungt. Jeg tar den litt. Ja, den siste her er dritsvær. Ja, den kommer. De er så tung. Bare se. Og så stanga opp. Litt hjelp. Og så, ja, stanga opp, kom igjen. Det er det jeg har. Gå bak i båten, Faen. Løft stangen. Og så går du bak i båten. Og så den siste enda større. Nå torskene sine går ut. Få se. Oi. Må holde den av meg. Nei, det kommer ikke på tålen. Det var bra. Pappa, hjelp! Jeg skal ta. Så holder vi på. Jeg har vært utslitt. Jeg har vært full vei begge to. Så jeg har 2 flokker. Den her hadde bare 1 kjøpte. Sånn, det kan jeg. Oi, djeven. Du kan holde i torsken. Ikke sånn på langsida. Sånn. Nei, da får du jo bare holde det.